Vær så god, Himanshu Gulati fra Akershus. Neste er Hanne C.S. Iversen fra Troms. Kjære dirigenter, ærede landsmøte. Mens modige norske soldater risikerer sine liv på vegne av oss alle i kampen mot Taliban i Afghanistan, så gir norske utlendingsmyndigheter Taliban-medlemmer opphold i Norge. I fjor fikk minst 7 Taliban-medlemmer opphold i dette landet. En av dem innrømmet til og med at han var en torturist for Taliban. Men UNE, de valgte ikke tro han, og de ga han opphold likevel. Dessverre så er ikke dette det eneste eksempelet på en totalt ruinerende, kontrollløs, flau, destruktiv og fullstendig kontraproduktiv asyl- og integreringspolitikk. Som Pevilli nevnte tidligere, så var det en rekordstrøm av asylsøkere til Norge i fjor, hvor 15.000 mennesker kom til dette landet. Regjeringen gikk inn for noen asylinnstramminger, eller sannheten er vel egentlig at de prøvde å gi inntrykk av noen asylinnstramminger. For første kvartal i år så hadde antallet asylsøkere som kom til Norge økt med hele 63% i forhold til rekordåret i fjor. Og over halvparten av regjeringens forslag var ikke engang satt ut i livet. I tillegg ble det kjent at regjeringen kjente til en rekke absurde praksiser, som at 50 familier fikk opphold kun fordi det kunne forekomme kjønnslemlestelse i deres hjemmeområder. Jeg synes alt dette vitner om regjeringens feighet. Det vitner om en dobbeltmoral. For det er ikke greit at man sier det man tror folk kanskje vil høre, uten at man i hele tatt prøver å følge det opp. Det regjeringen driver med på asylpolitikken er ren populisme. Jeg vil påstå at Jens Stoltenberg er feig. For nå er det jammen på tide at regjeringen begynner å gjøre det de sier, eller at de sier det de virkelig mener. Men det kanskje endelig beviset på at asylpolitikken i Norge har vært fullstendig ut av kontroll, kunne vi se når TV2 viste hvordan hvem som helst, og da mener jeg hvem som helst, kunne lande på Gardermoen uten pass og papirer. Eneste han måtte si var at jeg søker asyl, så fikk du gratis adgang til landet, men gratis bussbillett inn til byen. Du var en fri mann. Du kunne til og med lande med et falskt pass, noe som ville ha gitt normale borgere 3 års fengsel. Men så lenge du sa at du søkte asyl, ja, så var du en fri mann i Norge med en gratis bussbillett inn til byen. Etter å ha sett Arbeiderpartiet styre integreringspolitikken i dette landet i de fleste ti år, og etter å ha sett denne regjeringen forverre integreringssituasjonen betraktelig de siste 4 årene, så er jeg overbevist om én ting. Og det at hvis vi skal få denne fullstendig feilslåtte asyl- og innvandringspolitikken under kontroll, så er eneste løsning at statsministeren i Norge etter valget til høsten heter Siv Jensen, og at Fremskrittspartiet har inntatt regjeringskontorene. For ingen av de andre partiene tør å ta opp de virkelige utfordringene vi har. De tør ikke å erkjenne problemene vi har. Enten det er snakk om kjønnslemlestelse, tvangsekteskap, overrepresentasjon på kriminalstatistikker, økende ekstremisme, så er det ingen som tør å ta opp de virkelige problemene. Og når Fremskrittspartiet tar opp disse problemene, så blir vi ofte kalt for rasister. Og det gjør vondt. Det gjør meg vondt helt inn i sjelen når vi blir anklaget for noe så alvorlig som rasisme fordi noen andre skal score billige politiske poeng. For hvis det er rasistisk å ta hver enkelt innvandrer på alvor og stille enkelte krav, så er jeg kanskje en rasist. Hvis det er rasistisk å ta til ordet mot ukultur som kjønnslemlestelse og tvangsekteskap, så er jeg i hvert fall en rasist. Og hvis det er rasistisk å si at vi ikke ønsker en håpløs integreringssituasjon hvor bydeler baseres på folks etniske opprinnelse, ja, så er jeg også en rasist. Men dette partiet er alt annet enn rasistisk. Tvert imot. Det er et parti som tar enkeltindivider på alvor, og som tør å ta opp de utfordringene vi har. For det Norge trenger, det er et parti med troverdighet på dette temaet. Det er et parti som tør å kalle en spade for en spade. Vi trenger et parti som ikke er redd, et parti som har klare prinsipper, og sist men ikke minst, vi trenger et parti som tør der andre tier. Og ingenting gjør meg stolt av å være medlem av nettopp et slikt parti. Tusen takk.